confidence. Hva skal jeg finne på i dag da? For nå har jeg jo vært... Du, jeg må ha litt kaffe først. Det er det jeg må. Sånn. Velkommen tilbake inn i studio. Kirkekontoret. Jeg har jo fått vite litt hva påsketradisjonen er her og der. Og vi har liksom pyntet egg, og vi har snakket om på en måte det som tradisjonene, det folkelige, det verdslige. Så jeg tenkte nå, onsdag, det er onsdag i dag, i morgen er det kjærtorsdag, på fredag, langfredag. Altså, vi går inn i det som kalles for Triduum Paschale, ikke sant? Og så jeg jo, det skal si, altså, jeg har en bachelorgrad i ungdom, kultur og tro. En kirkelig utdanning. Det skal også si altså, at jeg er prestedatter og misjonærbarn. Men bibelkunnskapen min, den er jeg litt flau over. Jeg har oversikt over evangelistene og alle brevene til Paulus og sånt. Jeg har en grei oversikt, men det er ikke så ofte sånn at jeg liksom kan sitere ting fra Bibelen og forklare folk hva... Hvert år så kommer påsken, og så får jeg en repetisjon på det via gudstjenester. Ja, jeg er litt flau over hvor lite jeg egentlig kan. Og så er det jo sånn her i London at jeg er jo i en omring av teologer. Jeg er omring av folk med doktorgrad, altså Cecilie. Skal jeg ringe til Cecilie? Kanskje skal jeg ringe Cecilie? Hei! Hei! Du, jeg sitter og skal lage den siste videoen. Nå er det noen som kopierer, nå er det noen som printer ut dette her. Har du sett på den påskekalenderen? Ja! For jeg tenkte bare å si, snakke litt om på en måte kjærtorsdag og langfredag kommer, og... Hva skjer de dagene mellom Palmesøndag og kjærtorsdag, på en måte? Den boka til Ole Christian Kvarme, husker du det? At jeg har sendt deg noe derfra? Ja, du har jo sendt meg mye forskjellig. Hvis Katrine er queen of gadgets, ja. Så er du queen of både bibelkunnskap og... Du er queen of informasjon. Ja, men jeg er veldig opptatt av det, så det kan være veldig viktig. Så da skal vi gå opp sammen, så skal jeg lese opp for deg. Ja. Noe av det som var greia med påske, at det var en av valfartsfestene, at da dro folk opp til Jerusalem for å komme i tempelet. Og mandagen, da en regner med at Jesus konfronterte pengevekslerne i tempelet. Ja. Hvor du på en måte så... For første gang at Jesus var temperament. Ja, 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 ja. Han begynte at han velta bordet til pengevekslerne. Ja. Det er litt sånn kult, altså. Og tirsdag så regner han med at det faktisk da også var undervisning i helligdommen med øversteprestene og de eldste der. De prøvde jo å slå hverandre ihjel med sånne og sitater og så videre, at jeg har rett, ikke sant? Ah, ja, sånn å forstå. Nå var jeg litt sånn, hæ? Nei. Har jeg gått glipp av noe her? Med ord. Ja, med ord. Slå i he. Hyklere! Ja, hyklere. Og så onsdag så regner jeg med bare liksom da den pesten i Betania. Var det ikke den teksten som var sist søndag da? Med salvingen av Jesus? Jo. Oljeberget, aktivitet i tempelet. Ja. Da, så tar Jesus det med ro i Betania den fjerde dagen. Ah. Den fjerde dagen er dagen før dagen. Den neste kvelden skal folket feire påskemåltid og påskenatt. Og det er fellesskapet og festmåltidet i Simon den spedalskes hus. Og de står i Markus 14. Og da blir salvet i den av det som de hadde. Ikke der Judas, tenk om de pengene som hun hadde brukt til å kjøpe denne olja hadde vært gitt til de fattige. De er der, så er faktisk da Judas Iskariot oppsøker øverspretten Kaifas for å svike Jesus da. Mm. Så han har allerede begynt å liksom... The betrayal. The betrayal has started, ja. Mm. Det er det jødiske påskemåltidet som er på kjærtorsdag. Det er jo... Bakgrunnen på vårt nattverdsmåltid. Mm. Det er morsomt, det er fordi at det er mye fakta. Ja. Men du, det skulle være noen ting, så bare
Bare ring igjen. Ja. Nå er det jo så fint vær ute. Men vi snakkes. Lykke til! Thank you! Ha det! Ha det! Jeg er altså så velsignet med gode kolleger her. Ja, nå må jeg komme meg ut litt. Nå har jeg med meg påskekalenderen her. Den har jo mange av dere også sikkert fått tilsendt hjem. Vi må se litt på den sammen. Jeg skulle gjerne hatt litt kursing i teknisk kyndighet, fordi det er jeg ikke så god på. Det er veldig mange voksne som tror at jeg bare er god på det siden jeg er født i, siden jeg har vokst opp med i det digitale skiftet. Nei, vi har alle våre svakheter. Ok, her er altså påskekalenderen. Søndag så var det jo palmesøndag. Mandag, hva står det? Barna i helligdommen. Barna på tempelplassen leker. De roper når de ser Jesus. Hosianna, Davids sønn. Hosianna, Davids sønn. Ja. Noen synes det blir mye lyd. Noen synes det blir mye lyd. Men Jesus sier, slik står det skrevet, fra småbarn og spedbarn skal lovsangen lyde. Og det som Cecilie sa, var jo det at mandagen var etter all sannsynlighet den dagen Jesus stormet inne i tempelet. Hvor er det det som skrev? Er det Markus? Eller er det Lukas? Snakk om generasjoner, altså min, det er en automatikk i det at når jeg ikke vet noe så googler jeg det. Til og med bibeltekster. Dette er Lukas. Ja! Ja, det står nok flere plasser, men her står det. Så gikk Jesus inn på tempelplassen og ga seg til å jage ut dem som drev handel der. Han sa til dem, det står skrevet, mitt hus skal være et bønnens hus, men dere har gjort det til en røverhule. Hver dag var han på tempelplassen og underviste. Overprestene og de skriftlærde og alle folkets ledere ville gjerne få tatt livet av ham. Men de fant ikke noe... De fant ikke noen måte å gjøre det på, for hele folket hang ved ham og hørte på ham. Som Cecilie sa, og som Kvarme skriver i sin bok, mandagen i denne uken var mest sannsynlig den dagen Jesus stormet tempelplassen. Og sier disse ordene om at tempelet skal være bønnens hus. Men dere har gjort det til en røverhule. Det er sterke ord. Ja, det er sterkt. Og det er litt sånn, det er litt godt å ha denne teksten som også viser at Jesus ble sint. For det var på en måte ikke så ofte at Jesus ble ordentlig, ordentlig sinna. Og så kommer da tirsdagen. Og da sa Cecilie at mest sannsynlig så var det en dag hvor disse skriftlærde, altså det står jo her at Jesus han var på en måte, han brukte tid i tempelet hver eneste dag. Det var jo påsketid, det var påskefeiring, og Jesus brukte tiden, brukte dagene sammen med disiplene i tempelet. Og tirsdagen, jeg kan jo åpne den luken, for det er jo... Her står det, den fattige enken som ga. Markus 12. 41-44. Hva står det i Markus 12 da? Markus 12, Markus 12, den 40 enkes gave. Jesus satte seg rett overfor tempelkisten, og han så på hvordan folk la penger i den. Mange rike ga mye, men det kom også en fattig enke og la i to småmynter. Hvert noen få øre. Da kalte han disiplene til seg og sa, sannelig, jeg sier dere, denne fattige enken har gitt mer enn noen av de andre som la penger i tempelkisten. For de ga alle sin overflod, men hun ga av sin fattigdom og alt hun eide. Og alt hun hadde å leve av. Det er sterkt det også. Og dette som beskrives er det at på tempelplassen så sto det en kiste som folk la penger i. Og de rike de ga mye. Og noen ganger så var det gjerne også sånn at de rike skulle vise frem at de ga mye, ikke sant? I overflod. Men så er det da en fattig, fattig enke som ikke har så mye. Og hun gir to sølvmynter. To småmynter. Som var verdt noen få øre, ikke sant? Og det er da Jesus sier, denne fattige enken har gitt mer enn noen av de, har gitt mer enn noen av de andre som ga store, store summer. For de ga alle av sin overflod, men hun ga av sin fattigdom alt hun eide. Og så er det... onsdag. Da er det den her. Det er i dag.
her står det Jesus blir salvet i Betania. Og dette er litt det samme, litt samme poeng som dagen før. For her står det i Matteus så står det om kvinnen som heller kostbar salve over hodet til Jesus. Disiplene mener at dette er sløsing, fordi at hun bruker en dyr salve. Og så sier de, kunne du ikke heller solgt denne salven og gitt pengene til de fattige? De tenker at det ville være en god gjerning. Og det er det jo. Det ville vært fint å gjort det. Men så sier Jesus at denne kvinnen hun har likevel gjort en god gjerning, fordi at hun har brukt denne dyre salven. Så det er en god gjerning i seg selv. Og at hun skal bli husket for dette. Så det er hentet fra den kalenderen. Og som jeg snakket med Cecilie om også, så var onsdagen mandag, altså du har palmesøndag, mandag, tirsdag, onsdag. Dagene hele påskeuken ble tilbrakt i Jerusalem. De dagene hvor Jesus var i Jerusalem var veldig viktige dager. Det står beskrevet i alle evangeliene hva Jesus gjorde i Jerusalem før han ble korsfestet. Det samler liksom opp hele Jesus sin gjerning. Ja, ja. Litt utdanning, litt liv. Jeg kan litt deg også, hæ? Kan litt deg også. Så det var dagen i dag. Litt bibelkunnskap. Påsketradisjonene og måten vi feirer påske på kan jo se veldig forskjellig ut. Og du har disse her gamle jødiske tradisjonene som også lever i kirken, fordi nattverden som vi feirer hver gang vi har gudstjeneste, når de kan det da. Nå er det faktisk lenge siden jeg har feiret nattverd. Og dette stammer jo fra det jødiske påskemåltidet, ikke sant? Mange tradisjoner har dype, dype, dype røtter. Noen lever enda i kirken. Andre bruker kanskje ikke så mye tid på disse tradisjonene. Men selv om påsken er litt forskjellig fra hus til hus og fra land til land, så er innholdet i denne boken det samme. Og grunnen til at vi feirer påske er det samme. I hvert fall i kirken. Dette er konfirmantbibelen. I dag har jeg faktisk ikke på meg helt gul. Det er en sånn oransje. Det er litt gult det her også. Skulle gjerne ha på en litt gulere genser. Jeg har jo mange. Det gjør ingenting. Må jeg vise? Se her har vi noen påskeliljer. Der også var det noen, men de begynner faktisk å synge litt på siste verset. Eller de har kanskje sunget siste verset. Ja, ja. Daffodils, daffodils. Daffodils, daffodils. Ja vel, takk for meg. Takk for at dere har vært så tålmodige disse dagene med alle mine påfunn. Og vi har jo lært litt også, har vi ikke det? Så da er det bare å starte påskefeiringen i morgen. Ønsker dere en god påske videre. Vi ses, selvfølgelig. Vi gjør jo det. I hvert fall her. Ha det!